tilbake i oss an. Er du klar til å bruke kroppen din? Ja. Hvis du har lyst til å tisse litt. Jeg har lyst til å tisse. Ja, ja, men gjør det du. Jeg har glemt at jeg hadde kroppsfunksjoner, for jeg var så immersed i klær. Når vi slutter, jeg bare, oh god, jeg må pisse, jeg ja, ja, ja. Må ete mat. Du ble litt manual Samuel litt øyeblikk der. Ja. Skulle gjerne hatt en sidequest om deg med, om party games, ser vi Fluffy Pirate Cat? Ja. Jeg synes jeg lager en sang, ja. Hvilken sang? Nei. Synøve, syltetøy-reklamer. Nei. Eller tenker du... Det tenker jeg på. Apropos, jeg lager også lyddesign til et spill som heter Secrets of Grindia. Og så har jeg faktisk min egen NPC i spillet også. Har du fått din egen NPC? Yes! Kul. Alright. Ok. Der. Går det bra og sånn? Mine ekstremiteter er altså bundet til hver knapp på stikken min. Jeg får ikke til å styre tisten min, den går av seg selv. Så hvis jeg ser sånn her nå, så strekker jeg meg opp, og så trykker jeg på start. Da er det din tur. Ok, hvor er jeg? Vent litt, dette her er jo Manuel Samuel, bare... Jeg har tenkt over det, det er jo... Nei, Manuel Samuel. Putt handa di på rumpa, og så hører du... Lida, ja, du hører klasking. Ja, jeg hører klasking. Se hvor glad det ser ut rett bak rumpa til øyet. Så det. Ja, for en pose. Hold inn, hold inn. Okay. Og så er det så episk musikk. Ja, det er sånn at det er så vakkert. Oh my god. Så det klasker du. Da er det Irevald som skal bestige tårnet av kjøp. En hand om gangen. Ja, du er kjempegod. Du ser sånn. Så er det noe. Det er sånn det. Man takes his first step. Jeg skal ikke bare gjette han. Så gjette han bare sånn. Ser ned bakken hans. It's the most important thing. Jeg klasker ikke av det. Jeg liker hvordan det ikke er masse zombier som prøver å ete meg litt. Ja. Okay. Stakkars folk som våknet til... Altså, jeg er forvirret selv, og jeg er her. The most important mount was the friends we mounted on the mission. Det minner meg om en sånn japansk film der alt sammen blir absorbert i en sånn pillar of meat. Man, så jeg kunne bare fått beinet mitt. Kostene mine der, ja. Sitter fast. Nei! De er kutt! Nei. Det burde jo sånn ding, ding. Og Ramas. Jeg tror klarer vi å spille i 2 timer. Så good. Ja, ja, ja. Let's go. Kan jeg at du må fremskynde cupet bittelitt, ser jeg. Cup your friends. Cup your friends. Ja, let's go! Så skal, sånn, skal jeg trippe litt bortover som deg. Det er så hilarious og creepy på en gang. Og så lyden er det. Bare ta tak i et eller annet, hva som helst. There we go. Det er vakkert, det er vakkert. Det er noe Jurassic Park over i musikken her, når du ser Brontosaurus sånn. They do move in herds. Ja, tenkte jeg å sette et sånt tårn bare beveget seg midt i naturen. Åh, det er sagt, åh, they do move in her. Ja. Slap it at ass. Og ikke ta armhula di, den er jo så bløtt. 60 sekund. Åh, 14. Ja, kom igjen. Det blir spennende. Det blir spennende. Oi, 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 ok. Nå har vi dårlig til folkens. Nå har vi dårlig til folkens. Det var så intens. Kom igjen. Jesus, loud. Nei, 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 dritt meg ut, jeg dritt meg ut også. Nei, godt. Det har skjedd noe med øye-håndkoordinasjonen min etter alene Resident Evil-spillingen. Jeg blir sliten her, altså. Det føles jo som ribbe-cageen min er ferdig med å eksplodere. Du vet, alle skrikene. Ja, for når du hadde... Velkommen til en ny runde med Kor er som... Da tror jeg faktisk jeg holder nesten på å få en liten droppe i buksa mi oss. Oh my god, du ser faktisk til å klare det. Jeg klarer det. Jeg klarer det bedre. Du klarte det, jeg kan ikke tro. Skal vi trykke på start? Slap det, bare. Du får lov. Slap it. It's consensual. You may slap. You may slap. Slap these buns. These buns. Oh, nice. Åh, du er da god til å gjøre det. Ok, ok, du la en liten hindring på min side til tårnet. Det er så masse dritt jeg må klatre rundt nå på grunn av meg selv. Ja, klatre gjennom historien av selv. Støtt mental helse, og så er det 2 tosker som står og bestiger hverandre i fjell av kjøtt. Oi, shit, for en fart! Du er jo på toppen, du er jo 40 sekunder. Åh, herlighet, for en fart. Hva er det du gjør? Har du lost opp noe? Er du sliten etter alle zombiene? Hva er det du driver på med? Hva som skjedde nettopp nå? Hvorfor fikk du det plutselig? Nå må jeg fort meg også. Jesus. Hvilken en grov, da. Jeez Louise. Har du spett det før? Nei. Plutselig husker Åsan at han hadde laget et spill. Ikke så ulikt. Stemme. Det var jeg som laget dette spillet. Ja. Jeg har bare glemt det.
Oh boy. Oh nei! Oh nei, jeg klarte det! Det er 1-1. Hva har skjedd? Hey, jeg ble til Dr. Octopus der på slutt. Octodad? Octodad. Jeez, du viste det var et måte wow. på det. Resident Evil ser annerledes ut enn jeg husker. Ja, dette er når de skal prøve å komme seg ut av politistasjonen, du. Husker ikke en del av Resident Evil? Ain't nothing holding me back. Nei, kan jeg? Åh, du har tida. Du har tida til å komme tilbake igjen. That'll do, pig. That'll do. Står du vinket? Hvilken karakter er det? Hva er det? Det er et bra spill. Hold litt av, så jeg kan kjøre det for noe. Det høres kjent ut. Jeg tror jeg får gjøre artig taktikk. Det handler om Jesper. Slutt å tulle med meg! Så hvor offa... Nå er jeg litt frekk også, jeg beklager. Det er litt... Til og med spillet skjønte det, nå er det real musikk her. Men kanskje kan Åsa hjemme ta... Flitt! Ja! Nei! Det var så klart! Kloss med en intet sigar. Skal vi prøve en annen modus, eller? Gjør deg oppmerksom på lyden når du navigerer menyen. Åh, masse slapping. Kan du gå over til Cuphead? Cuphead? Ja, ja, du kan spille litt Cuphead. Jeg ser på chatten og snakker til folk. Ja. Det blir moro. Ja.